så sjuk. Stakkars, se på han da. Har du jo blitt sjuk da? Ja, jeg tror det. Hva er symptomer ennå? Nei, jeg tipper det er det samme som du har. Ja, hva er det jeg har da? Du har dårlig form. Veldig stor mage. Det er dårlig mage du har. Nei, det er feil. Influensa. Du får ikke skulke skolen.